I forrige film så viste jeg en del om figurer og figurtall, og hvordan figurer kunne utvikle seg fra gang til gang etter et bestemt mønster. og Figurtall altså er det antall rundinger i hver figur. så her Figurtallet til figur 1 her, det er fire til figur 2, Eller vi kan si figurtall nummer to, kanskje. Det er sju. Figurtall nummer tre. Det er ti, osv. Så er spørsmålet hvordan skrive dette her enkelt? For man skal jobbe en del med dette. Og da er det greit å skrive det så enkelt som mulig. Det gjør oss med at figurtall til figur én er det samme som Figurtall nummer én. Og det kan du skrive med et lite ett-tall bak ordet her. Nede. Så figurtall én. Og på samme måte figurtall til figur to. Og for å skrive det enda enklere, så kan vi i stand for å skrive hele ordet figurtall, bare skrive en F på bokstaven. Og så det ett-tallet og to-tallet bakerst her. Så figurtall 1, det er altså antallet brikker i figur nummer 1. Det kan vi bare skrive F1. Og figurtall nummer 2, det som var 7 her er dette, til dette eksempelet her, det kan vi bare skrive F1. Oh. og Da er det viktig å få tallet lavt nede. Og så videre og så videre. Så her oppe blir det da figurtall én. Det er fire. Figurtall to. Det er sju. Figurtall tre. Det er ti. Figurtall 4, det er 13. Vi skal også etter hvert uh, få enda mer system på ting og, og sette opp dette her i litt tabeller, og sånn sånn at det blir litt oversiktlig. Men dette her er iallfall skrivemåten. Skrive figurtall nummer 1. Det er skrevet av F1. Det er altså ikke det samme som figur nummer 1, men det er figurtallet til den første figuren. Så figurtall til figur 1 vi kaller oss bare figurtall 1. Så det var skrivemåten.